Hei, jeg heter Irene Marie Sørensen, og nå er jeg på Dungeons and Dragons. Vil du forklare hva det er? Ja, det er et rollespill der man sitter rundt et bord sammen med venner og bekjente og slåss imot fantasimonstre. Det er et eksempel. Et annet eksempel er kjøphandle med fantasimenn som selger magiske gjenstander. Var det du som fant på denne gruppa? Ja, denne gruppa, det vil jeg si, ja. Jeg hadde lyst til å begynne med det, spurte litt rundt om noen av vennene mine hadde lyst til å gjøre det, og så startet vi i fjor. Ja, så kontaktet du bare Ungdommens hus? Ja, tok kontakt med lederen her og spurte om vi kunne prøve den dagen, og siden da så har vi hatt det her mer eller mindre hver tirsdag. Hvor mange deltakere er det som er her? Det varierer fra uke til uke, men imellom 10 og jeg vil si 16. Jeg er veldig fornøyd med hvor mange det er hver uke. Her på Ungdommens hus så har vi da Dungeons & Dragons campaign. Det skjer hver tirsdag, og da er vi kreative, da holder vi på å lage karakterer. Vi dreper drage, hekser, djevler og mye forskjellig. Det er gøy. Vil du forklare Dungeons and Dragons til de som ikke helt vet hva det er enda? Ja, det er liksom en slags rollespill der du kaster terninger, og så er det et fantasiverden der du kan fantasere hvordan du ser ut, hva slags egenskaper du har, som superheltskrefter. Med andre ord et litt utvidet brettspill, sant? Det er et utvidet brettspill. Ja. Hvor lenge har du gått hit? Jeg har spilt Dungeons & Dragons i et helt år nå. Startet vel for sånn 3-4 uker siden. Ganske ny her. Hva er det som fascinerer deg med Dungeons and Dragons? Det er bare artig. Vi får være med folk, flirer mye, alt sånt der. Er det noen ungdomstilbud i Harstad du savner? Egentlig ikke. Det er ikke noe som jeg kommer på nå i hvert fall. Du har Dungeons and Dragons, da er du fornøyd? Ja. Jeg er liksom fortelleren, og alle folkene som sitter her, de er de som er hovedkarakteren i historien og styrer hvordan den skjer. Mens jeg styrer litt som hvordan verden reagerer på det de gjør, og hva som skjer rundt de. Er det noen vinnere til slutt? Det spørs fra gang til gang og hva man spiller for. Vi spiller mer sånn et uendelig eventyr der man bare har det morsomt, men det er noen eventyr som er ferdiglaget, som har en slutt til seg. Hvor lenge har dere gått hit? Jeg har vært her kun i år. Jeg hadde lyst i fjor også, men da kunne jeg ikke på grunn av bussproblemer, så... Er det dårlig bussforbindelse i Harstad? Til Liland er det det. Så... Nei, jeg har jo hengt på Ungdommens hus nå i et år, men jeg startet først med D&D nå etter sommeren egentlig. Og det var på grunn av andre fritidsaktiviteter som da flyttet seg sånn at det plutselig var mulig å være med på Dungeons and Dragons. Hva som fikk dere til å bli interessert i D&D? For meg så var det egentlig for et par år siden da kom over en podcast der det var noen som da spilte D&D. Og så når jeg fant ut at det var D&D her i byen, så tenkte jeg, ja, det er sikkert gøy å hive seg med. Og så kjenner jeg 90% av den som er her likevel. Ja, så jeg så at broren min hadde noen av de artige terningene, så da fikk meg interessert i D&D, og jeg har kjent til konseptet siden da. Men så ble jeg ordentlig interessert i fjor når jeg begynte å høre på en podcast om D&D. Er det samme podcast dere snakker om da? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Hva dere vil si til folk som er litt nysgjerrige på D&D? Jeg vil si at det er bare å prøve det ut og se hvordan det går, se om det passer for deg. Det er bare å slenge seg med, og i verste fall så liker du det ikke. Så da kan hvem som helst delta altså. Da er det bare å møte opp på Ungdommens hus hver tirsdag 5:00. Og det er gratis. Ja. Så snakkes vi der.